3, 2, 1. Ok, er du spent på første dag, eller? Du må jo huske å ikke si du eller deg til dem. Hva skal jeg si til dem, da? Dere skal si deres kongelige høyhet. Se her, da. Det er første dag. Vi har en ny elev. Hun heter Lene. Hyggelig. Lena, hei! Det er jo litt spesielt. Han er i klasse med deg og kaller meg sånn. Men, du er hyggelig. Men du er prins. Kronprins. Alle steiner må snus når det kommer nye folk inn i familien. Spesielt alle jentene du drar inn. Med mobiler og null grenser. Det må være litt sånn pretty woman-opplevelse for deg. Kall meg en hore. Jeg skal ikke bare fortelle det til han prinsen, da. Nå er han gammelt. Da er du offisielt en del av vår årlige hyttetradisjon. Jeg er her for å be deg om å holde deg unna Kalle. Det er ikke jeg som har spredt det der, Ville. Ikke? Men du bare aner ikke hvor stress det er, og da skal du spremme så rykk bilder som skal representere hvem du er, når du ikke aner hvordan noe henger sammen. Og det viser seg at den største løgneren, det er deg. Jeg er ferdig med å leve det. Faen min jule, prøve på det. Og vise hele litt sånn jeg, liksom. Drit og glatt og skjulte inn.